Halla! Hvis du så den første videoen, så lurer du kanskje på hvordan den nederste kurven faktisk fungerer. Tror du det, ja? Ja, ja. Ja, det er dritbra. For å kunne benytte seg av den nederste korja. Korja. Korja? For å kunne bruke den nederste kurven, så tar du bare tak i der du... Nå må du være stille. Tar du tak i den nederste der det står komfortlift, så er det bare å røske den ut. Så sitter den. Når du skal ha ned igjen, tar du tak i håndtaket, løfter det, og så går den ned. Har du mye greier i kurven da, så vil den gå automatisk ned. Stemmer. Thank you.